Jeg har lyst til å dra dere gjennom litt av min erfaring med ungdomsbedrift og dette arrangementet som her i dag. For jeg tror at, i hvert fall nå som jeg også med og representerer næringslivet, så tror jeg det veldig viktig både for samfunnet generelt, men også for det selskapet og miljøet man representerer, at man heier på unge folk som har lyst til å skape noe. Så jeg har lyst til å prate litt om det. Og så har jeg også lyst til å gi dere en liten innføring i min reise på hva jeg holder på med i dag, som mest sannsynligvis kanskje ikke hadde skjedd hvis det ikke hadde vært for initiativet til Petter og gjengen her i Ungt Entreprenørskap. Da vi hadde kommet i gang med, jeg tror det var første halvår på videregående der, så det da Rune som da leder da dette initiativet på Mailand med ungdomsbedrift. Og jeg kan bare prøve å se for meg den dag i dag, det å prøve å lede en gjeng med 16-åringer som da skal ta det å starte et selskap seriøst, det kan til tider være vanskelig. Men Rune klarer da altså å samle oss elever og hamre opp med en haug av gode ideer som vi da setter oss sammen i noen grupper på 3-5 personer. Og da får vi da egentlig bare startsignalet at nå kjører vi, nå starter vi i gang ungdomsbedrift. Noen hadde større ideer enn andre. Jeg tror vår var vi skulle lage en kokebok for studenter som var på farta. Så det var Save Me UB, kalte vi den. Da var det middagsretter for under 100-lappen. 3 uker senere så kommer Rema 1000 og sier at her er middagsretter for under 100-lappen. Så det var jo tidlig konkurranse med de store. Men etter å ha kommet i gang litt, da, så blir vi faktisk da satt at det er en som er økonomisjef, det er en som er salgsjef, det er en som er daglig leder, det er en som er prosjektleder og en som er produkteier. Og det samholdet der, det samspillet der med en gjeng på 16-17-åringer, det også kommer jo med like stort ansvar som det i dag i hvilket som helst annen bedrift. Bare at problemene blir nok noe større når utfordringene er litt mindre. Når vi kommer på varemessa her, så får vi den samme muligheten som alle andre til å presentere hva vi holder på med. Jeg husker at vi fikk også møte Tommy Sharif, som vi syntes var veldig stas den gangen. Kanskje ikke hadde vært like stas i dag. Men vi blir veldig inspirerte over at vi får lov til å møte anerkjente folk som da gjerne da har skapt noe og som kan dele av sine historier. Så det var liksom det var vårt første møte med Ungt Entreprenørskap. Og i tiden etter, for vi hadde jo også ungdomsbedrift året etter, så husker jeg at den gjengen vi var på Mailand, det tror jeg også Petter kan skrive på også, at det var vel den skolen som vant flest priser. Og det vi fikk muligheten til å lære deg, det var hvordan er det du da tar en eller annen idé, en eller annen tjeneste, et eller annet produkt, og hvordan er det du markedsfører det? For det er greit nok, det var vel ingen av oss som var flinke til å lede noe selskap, eller drive bokføring, regnskap. Men det vi var gode på, det var jo connections. Med resten av skolen. Det vi var gode på var å snakke og være sosiale. Og jeg husker at det siste halvdel av videregående, da satte vi i gang en rekke kampanjer. Noen funka, noen funka ikke. Men det var her jeg skjønte at markedsføring, det er noe jeg har lyst til å drive med fremover. Og det hele slutta med at vi vant en rekke priser. Vi var med på vi fikk vel en andre- og tredjeplass på den konkurransen som du kjører her også. Og hele det opptoget her med Ungt Entreprenørskap sørger for at jeg da 6 år senere startet det selskapet som jeg driver i dag, som heter Compage. Og navnet Compage betyr kanskje ikke noe for noen, men Norges råeste markedsbyrå betyr noe for et par stykker.